Hallo, Linda. Hei. Fullt navn? Linda Jahre Wium. Fra? Holmestrand. Alder? 12. Mm, flott. Linda her for å gjøre ære på dere, og dere der hjemme også. Og vi håper at det litt ærefullt for deg å være i programmet her, det det? Ja. Ja. Linda nemlig bra til å synge, og hun skal synge for oss. Hun har sunget helt siden hun var så stor. Hva sang du da? Bæ, lille lam. Få høre. Bæ, lille lam, har du noe ull? Meget lovende. Meget lovende. Og så har du gitt ut LP og CD. Ja. Når begynte du å synge sånn offentlig? Det var i fjor. Aha. Og så gikk det veldig fint. Ja. Og nå det veldig moro. Ja. Den sangen du skal synge for oss, den handler liksom litt om deg selv, som går hjem og stuller, men så skal du vise dem du. Men tror du det blir så moro også å bli voksenstjerne hvis du blir det da? Det vet jeg ikke noe om. Nei, det gjør du ikke, nei. Får du mye fanbrev? Ja, nesten 200 har jeg nå. Og du svarer på alle? Ja. Bortsett fra de som ikke sender med frimerke? Ja. Ja, for da blir det dyrt. Hva tror du skjer til mandagen da? Får du flere fanbrev etter å ha vært med her? Jeg tror det. Ja, det tror jeg jo. Hva heter sangen din? Bare vent, så skal du se. Ja, akkurat. Det tenker jeg vi skal gjøre. Vær så god, Linda. Lykke til. Monster Trapper!